offisiell åpning av vår nye flotte kunstgressbane. Mye aktivitet på stadion. Det skal være en arena for alle der at vi møtes i sosialt og et trygt fellesskap. Vi vet at det å ha et anlegg, det skaper aktivitet. Bakgrunnen for at vi setter i gang arbeidet med denne banen, når vi allerede har kunstgressbane fra før, er ganske enkel. At de siste årene så har vi opplevd at på våren og høsten så har det vært nærmest vannpolotilstander ned på banen der nede når det regner. Så derfor så kom ideen om at vi skulle gjøre om gamle, legendariske gullhøner om til, fra gras til kunstgras. Og da kom tre personer fort på banen. Det var han Geir Åmund Hovden, han står der borte. Han Frode Viddal skal være her i kampplassen, styrer med lyden bort på midtstolpe der. Og han Pell Rune Ingebrigtsen. Disse har vært svært viktige for at vi klarte å gjennomføre dette prosjektet. I tillegg så var jeg med i denne komiteen som da ble stiftet. Vi ble raskt enige om at vi skulle bygge en framtidsrettet bane, og vi skulle tenke miljø. Vi har hatt som mål å være den mest miljøvennlige banen på Sunnmøre. Derfor så har vi støypt høye ringmurer rundt hele banen. Vi har gjerde rundt banen. Vi har få innganger og utganger av banen. Og på disse utgangene så er det såkalt granulatfang, som gjør at vi kan hente igjen granulat som vi eventuelt dreger med oss ut av banen. I tillegg så har vi sett opp ballfangernett, så det ikke skal være nødvendig å springe ut og inn av banen og hente baller. Og vi har kjøpt et granulat som er spesiallaget for at det skal ligge i banen, og ikke sprette ut og opp i sko og på strømpe og så videre. Det skal ligge stabilt i graset. Samtidig så har det svært gode spilleegenskaper for de som er aktive. Så har vi et lysanlegg her som er da investert i høyeffektive energisparende LED-lys med styring av lysstyrke, slik at vi kan spare strøm også på det. Og vi hadde nå for en tid tilbake besøk av Sunnmøre fotballkrets, som inspiserte alle banene på Sunnmøre for å se dette her med granulat, som faktisk er et miljøproblem. Det å spreie granulat ut av kunstgressbanene. Og han som var her hevdet at han ikke hadde sett noe lignende rundt om på Sunnmøre. Så dermed så hevder vi i dag at vi er Sunnmøres mest miljøvennlige kunstgressbane. Vi har fått et anlegg til nærmere 9 millioner kroner. Geir Åmund og Frode har hatt ansvaret for å prosjektere og kalkulere og studere og forhandle og så videre det som vi har her. En ting er det vi ser, men her ligger mye under overflata av denne banen som er viktig for at det skal ha den kvaliteten som vi ønsker. Og det som er imponerende med det hele, når vi bruker 9 millioner kroner, og disse karene forteller meg hva dette her kommer til å koste, så stemmer det så å si på kroner. Det fortjener faktisk en applaus til komiteen. Det var to ting som var helt avgjørende for at vi kunne starte dette arbeidet. Vi er en svært lite klubb, begrenset økonomiske midler, og dermed så var vi helt avhengige av at vi hadde medlemmer og andre interesserte som var villige til å gjøre en stor dugnadsinnsats. Og i den sammenheng så har jeg lyst å dele ut en blomster til disse tre karene som har vært i komiteen med meg. Og det er Pell Rune Ingebrigtsen, hvis du bare deler ut blomsterne, du Espen. Pell Rune Ingebrigtsen. Frode Viddal, ta og kom her. Og ingeniøren
Geir Åmund Hovden. Disse er også representant for mange andre som jeg ikke kan begynne å nevne navnet på, men som har gjort en fantastisk innsats i byggetiden. Enkelte har vært på samtlige dugnader, og det er imponerende å vite hvor mange positive og dyktige folk som sokner til Hovdebu Reidarslag. Det er jeg veldig stolt av. Det andre som var en forutsetning for å kunne bygge denne banen, det var at vi hadde med oss næringslivet og Ørsta kommune. Og det har vi fått. Vi har en felles tanke om at det å bygge gode lokalmiljø, det er viktig, og det har en verdi. Sparebankene bidrar mye til samfunnet, og er helt avgjørende for at mye av aktiviteten vi har i lokalmiljøet. Vår hovedstøttespiller, det er Sparebank 1 Søre Sunnmøre. Og den første kontakten vi hadde der, da hadde vi et møte i Volda, og det svaret vi fikk når vi hadde det møtet, det ga så mye energi at vi dro rett bort igjen i Hovedbygda, kallet inn til styremøte, og vedtok at denne banen, den skal vi bygge. Senere så har vi fått et stort bidrag fra annet næringsliv også. Og jeg ber dere legge merke til skilt som vi har på stadion, annonser som er i programblad, draktreklame og så videre, der våre sponsorer vises. Dette er folk som bidrar til at regionen skal være en bedre plass å bo i. Og det er kjempeviktig. Da skal vi offisielt åpne baner, og det er ikke tilfeldig at det er Sparebank 1 Søre Sunnmøre, men Sigrun Heltene, som står her, skal åpne, så du kan være klar, Sigrun. Men først så vil jeg overrate Tina Stein om vår ordfører, som har fått en liten replikk. Bare kom frem her, Stein. Takk for det. Gratulerer med dagen. Det er fantastisk flott å se dette anlegget, og at Ørsta kommune har fått lov å være med og bidra med et årlig tilskudd til å betale ned på den gjelda. Men jeg har lyst til å bare nevne to-tre ting, og det er hva hadde Hovdebygda, Ørsta og Norge vært uten frivillighet, dugnadsånd og patriotisme. Og du er i området der du finner mest patriotisme, og jeg er helt overbevist om at det er drivkraften for å få gjennom mange frivillige prosjekt, sånn som vi opplever i de fem idrettslagene i Ørsta, der det nå er kunstgrasbane på alle, flotte anlegger, og dette er nå selvfølgelig toppen. Jeg har lyst til å overrekke en blomster til noe Sindre Skurtveit, drivkraft, blant mange andre, men det er han som har hatt kontakt med meg. Og med de ordene så vil jeg ønske lykke til med dette flotte anlegget, og så håper jeg at dette her går veldig bra i det sportslige. Og faktisk er det den klubben som er høyest i divisjon i Ørsta kommune. Tusen takk, Stein. Da skal vi klippe snora, men før vi gjør det så representerer da disse to karene her på ND, så held ND der. De representerer da dugnadsinnsatsen vår. Og Einar Holsvik fra Nordhus, han representerer næringslivet. Og så, Sigrun, skal vi ta... Ja, som hovedsponsor så er det en kjempestore ære og en stor glede å få lov å være her i dag og åpne av dette flotte anlegget. Se dere rundt. Jeg kan ikke tenke meg en flottere stadion enn her i Hovdebygda. Denne dugnadsånda som vi har snakket om, engasjementet og det harde arbeidet som ligger bak denne satsingen, den har imponert oss i banken. Dette har vært, og dette skal bli en viktig møteplass i Hovdebygda. Og ikke minst så støtter det opp om den vår visjon i banken, som sier at vi skal være en drivkraft for å gjøre bedre og bo og virke.
Vi er stolte av å være med på laget dere. Sammen får vi ting til å skje. Og så inviterer vi i Sparebank 1 Søre Sunnmøre på kakefest etterpå. Gratulerer med dagen alle sammen. Da erklærer vi Hovdebygda stadion for offisielt åpnet.